Jeg jobber med en idé, da, som... Welcome to day two of the Norwegian Culture Festival. Men Gritt, jeg er skuespiller, da. Ja, jeg driver ikke på den måten. Jeg er kunstner. Ja, akkurat nå har jeg et ganske stort prosjekt som skal være et mer sånn kollektivt ritual for hele byen. Du har gått litt vekk fra det der jeg skal bli store skuespiller på en måte. Nei. Det er et slags ritual, men i alle fall det handler på en måte om å på en måte prøve å bryte løs. Spesielt som kvinne, egentlig. Ja, for å synliggjøre den betennelsen som ligger over oss. Så jeg har en søknad inn hos Kulturråden også. Søknaden er avvist. Hæ? Nei, går det bra med deg nå? Hva gjør du? Hva skal du gjøre nå da, Gry-Jeanette? Eller Gritt? Hva heter det? You're trapped, and you're not able to see the way out. Ok. Dette er Gritt, som skal hjelpe til ut spilleferien. You need to pay attention to what you really are. Bor du i teatret, Gritt? To what you really want. Som bidrar med noe, liksom. Hva er det du lever for? It's our job as artists to break the structures of the mind, to break the systems in society. There is poison. No. Those tunnels. That is job, family. De vil jo sette en merkelapp på meg, på en måte. Akkurat det samme som de gjør med kuer. I'm so overwhelmed that I fall. Dette er en korsvei, da. Og det er der vi også kommer inn med vårt stykke. Og det er noe i luften som minner om forandring. Eller oppvåkning. Armageddon.